Ja, velkommen til denne provisoriske episoden, den ekstra episoden av første timen av her fra Bergen Nordre Bibliotek. Dere hører kanskje litt during og sånt i bakgrunnen, det fordi det bygging her på biblioteket. Lydene nok mye verre for oss som sitter her enn for dere hjemme, men hvis det litt forstyrrelse i bakgrunnen, forsøker jeg noe. Jeg ikke alene i dag, som dere hørte. Jeg har med meg Grim. Hallo, Grim. Hallo, Lasse. Gleder du deg til? I dag skal vi gjennom en haug med spill. Du skal få med deg det første her, og så kaster vi deg ut med lyden, forhåpentligvis. Ja, nei, det, jeg forstår at det jeg som tar med ulyden. Ja, det du som tar med ulyden, så vi håper at det blir litt stillere når du går. Ja. På en positiv måte. Det blir altså negativt stille siden du ikke er. Ja. Men det jo ikke bare du som her. Vi har med oss Helene også. God dag, Helene. God dag. Du skal jo være med ut hele løpet i dag, for i dag skal jo vi strømme mange spill. Ja. Ja. Er det et av de, vi skal jo gjennom fem spill i dag, er det et av de som du gleder deg mest til, kanskje? Egentlig dette her er jeg ganske spent på. Har du spilt det før? Nei, jeg var 6 år gammel når det kom ut, så jeg var litt under anbefalt alder når det kom ut, og det er et sånt spill jeg har hørt masse om, men aldri har kommet meg til å prøve det selv. Men den nevnte du et godt poeng. Grim, vet du om det er en alders, anbefalt aldersgrense på et spill, og hva det er i tilfellet? Er du usikker? Ja. jeg vet heller ikke hva den anbefalte aldersgrensen er, men dere bør forvente at det er 12 år eller 15 år, så hvis dere er yngre enn det, og dere ser på dette, så bør dere snakke med en voksen først og se om det er i orden, ok? Vi er fremdeles når dere kommer tilbake, så det går helt fint at dere går og spør de akkurat nå. Men det er ikke bare meg og Helene, vi har også med oss Lene i dag. God dag, Lene. Hei, hei. Det er en stund siden du er med på livestream, så det er veldig hyggelig at du hadde mulighet til å være med i dag. Ja, jeg måtte spørre en voksen om jeg fikk lov. Ja, nei, det er jo gjerne, vi passer på at vi har lov til å gjøre det vi gjør, ellers så kan det få kjipe konsekvenser med at folk kjefter på oss, og det vil vi jo aldri. Men ja, det spillet, første spillet vi ser på i dag, som dere ser på skjermen, er The Longest Journey. Dette er jo Funcom, et av de store spill fra 1999, et av de som virkelig satt firmaet, norske firmaet Funcom på kartet når det kom til spillutvikling. Dette her er et spill som jeg ikke har vært noe særlig borti heller, så dette blir jo en legitim første time av opplevelsen der vi da får se på dette spillet. Dette spillet er en av 8 nominerte til bibliotekenes spillpris, som er en pris der vi skal nominere da de beste spillene fra Norge gjennom tidene. Og da er det da en jury på 4 som har valgt ut blant annet dette spillet her, som da er en av de nominerte. Så vi får se i dag om dette her, om hva spillet faktisk har å by på, om dette her er noe som vi er enige med bør være en del av de nominerte. Uansett hva vi syns, så er det nominert vi kanskje endrer på det. Det eneste vi kan gjøre er å spille det og vise det til dere der hjemme. Men vet du hva, Grim? Jeg tror du bare skal sette i gang. Jeg. Begin the journey. Yes. The longest journey, rett og slett. Vi har bare en time, da. Det har vi. Vi har en time, Max. Det er mulig vi kutter det litt kort, fordi vi skal ha tid til en del spill i dag. Men vi satser på en time. A lion in the streets. Men, stor, ja. Men hva er det da in the streets? Jeg elsker hatten her. Ja. Ser ut som vi er i old days her. Er det bare jeg, eller tenker også dere også på disse Strange World-spillene når dere hører om The Longest Journey og Drømmefadler eller det der? Det kommer ut mye på samme tid, da. Så kanskje det liksom, altså, det en del overlapp der. Og så er det et adventure-spill, så vet jeg ikke. Så jeg har egentlig alltid tenkt at ja, det norske Strange World-spillene er veldig populære. Nå kommer ikke de ut på sånne 20 år siden. Nei, vi får se hva det faktisk innebærer, det spillet. Dette er jo fra gode gamle dager der cutscenes var veldig, veldig dyre å produsere. Så da gjorde man det via en liten dialog i stedet. Dette var jo i tiden når 3D-grafikk var veldig egentlig på sitt oppbegynnende stadie. Dere ser jo at dette her det ikke mange vokslene dette her er laget av. Er det vokslene? Det kan være pseudo-3D. Jeg føler det. Det er polygoner. Ja, du har vel sikkert rett at det faktisk ikke er 3D. Det er bare det er laget for å se ut som 3D. Det er 2D-plan. Men polygoner kan jo fremdeles være 3D. Ja. Jeg liker også at musepekeren er synlig på cutscene. Oi, her har vi en sånn avansert cutscene. Teller dette som en FMV? Da må jeg ha en definisjon. Sånn som i disse her
Nei, det ikke nær for meg, for det ikke en video av ekte. Jeg tenker vi tar definisjonen, eller vi tar ordbruken fra Final Fantasy 7 fra cover der, og kaller det en mind-blowing cinematic sequence. Dette er jo veldig fint så langt da. Ser ut som en eller annen type sånn der den uendelige historien, Ouroborosen. Ja, for den lengste reisen er jo også en film, ikke? Med sånne hunder og katter. Det var det jeg trodde vi skulle spille. Ja, det har du helt rett i, altså. To hunder og en katt. Ja. Hun basert på filmen. Ja. Plutselig tenkte jeg, wow, var det laget en norsk spill basert på det? Ja. Eller omvendt, filmen er basert på spillet. Et norsk spill. Nå har jeg jo ikke sett den filmen på Gud vet hvor lenge, og den gangen jeg så den var det sikkert også veldig bruddstykkevis. Så jeg kan ikke trekke parallellene så veldig lett her, dessverre. Det ser hverken ut som en hund eller katt, det vi ser på akkurat nå. Nei, jeg skulle til å si at jeg kan ikke huske dette. Det er en shampoo-reklame. Ja, det kunne du ha. Oi, jeg vil ha den shampooen. Det ser ut som en kosmisk enhet, et kosmisk vesen. Oi, er det nakenhet? Ja, det var det i hvert fall. Da håper jeg at de som har spurt foreldrene sine har med seg skriftlig... Jeg dobbeltsjekket, det er 16 år. Det er 16 år, ok. Så når jeg var 6 år når dette kom ut, så var jeg i hvert fall for liten. Ja, da måtte foreldrene i alle fall passe på. Jeg føler det kan være et tema for en slags ludofil podcast. Er det greit at barn spiller 18-års spill og den slags? Ja, det høres ut som mye synsing, og det er jo nøyaktig det vi gjør i Ludofilen. Det er absolutt en god samtale vi kan ha som podcaster. Jeg kan ikke si at jeg har så mye arr på sjel at jeg har spilt det. Ja, men du vet jo ikke hva arr du har fått og hvordan det ville vært hvis du ikke hadde blitt utsatt for disse. Det er sant. At jeg spilte Mortal Kombat som 10-åring for eksempel, kanskje det har gjort at jeg er den personen som i dag på gode og på onde vinkler. Det vet jo man ikke. Men hva var det som skjedde nå i den cutscene? Det var en naken person som var veldig heldig med lysende blå øyne, og så er det plutselig kommet til framtiden. Dette var en litt annen tidsperiode enn det var ikke jold. Altså, så langt føler jeg at jeg ikke har fått en sammenhengende narrativ som forteller meg nå. Det er bare en haug med inntrykk. Og det er kanskje det som er poenget. Du skal gi deg en inntrykk. Du skal gi deg liksom en du skal være forvirret. Og så får du da tror du kan bygge ting på etter hvert. Kanskje. Hello, April. Hun er jo helt ute å kjøre. Hvorfor har hun klær på seg? Det er derfor det er 16 år, Jensen. Ja, det er nok det. Ok, så hun er i drømmeverden. Egentlig bor hun i fremtidsland, men nå er hun i drømmeverden. Det er det inntrykket jeg har. Just once, it would be nice to have a decent night's sleep without waking up screaming from a bad dream at 4 a.m. Tror dere nå at dette her er fiksjonsfiguren som forteller, eller er det designerne som kanalerer sin egen frustrasjon inn dette? For det er jo ofte i fortellingsbesatte spill at det må jo baseres på en eller annen forståelse som designeren har for virkeligheten, eller for historien. Real life never looked this good. Real life never looked this good. Er det en meta-referanse til spillet? Even the weather sucks in my dreams. I feel so charmed. Det er en av mine favoritter med sånne skikkelig gamle PU-klikkspill. Det er at du kan... Real life never looked this good. Ja, det er ingen pause. Og er det en blinkende stjerne? Mange blinkende stjerner. Ser dere et stjernetegner, kanskje? Real life never looked this good. Nei. Life never looked this good. Helt sant. Real life never looked this good. Oi. Oh no. Oi. Det kom et egg. Starkraft. Nei, Star Trek. Perfect. I guess if I don't do something to save that egg, I'll suffer 7 years of bad karma or something. Det virker som om hun følger drømmelogikk. Lucky thing the egg got caught between those roots. It's a long way down. Jeg bare merker at dette her er... Jeg digger dette allerede. Dette her er... Tenker du at det er noe som vil fenge deg i 1999, eller noe som fenger deg i 2022? Much too big and... Jeg tror det er en sånn 22-sak. Jeg tror jeg var lite tålmodig når jeg var liten. Ah, ok. Liker du å få opp den der, jeg vet ikke om hvor mange av dere som er kjent med det, men den der utvelgeren av ting. Ja, det er jo en mer stilisert og mer funksjonsbasert versjon av den typiske sånn adventure-spill-menyen, der du kan liksom pick up eller handle eller use stick on the goat og sånne ting.
I don't think I can get a good grip on it. It's too big and slippery, and I might drop it by accident. Er dette en metakommentar om livet? Wow, hva en fantastisk løpeanimasjon. It's dry as a bone. It probably snapped right off in a second. Oh yeah, det bra at jeg får hint av oss. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Dette jo for den fantastiske tiden før motion capture var en ting i tredimensionale spill. Oh, sånn at alle bevegelsene som man ser er jo ofte litt rare. What? Fordi de ikke er modellert etter mennesker. Why do you take such pleasure in torturing us? Torturing you? Who are you? We are the voice of all trees, the spirit of wood and leaf. Jeg føler det skjer veldig mye uten liksom at man får mulighet til å forbereder seg på det i dette spillet så langt. Pluss at jeg føler litt sånn kjipt av dette treånden og bare sånn. Hei, ok, jeg vet at sivilisasjoner av mennesker har drept oss, men hvorfor gjør du det? Ja, hvorfor gjør du det? Feiler det egentlig liksom? We are the voice of all trees. Whenever an injustice is done, we must speak for tree lives matter. Men er ikke han til Dr. Seuss, er ikke det han som speak for the trees? Lorax. Ja, Loraxen. Så det er han vi snakker med nå. Heter ikke han Dr. Seuss? Jo, det er ikke jeg. Han er litt søst, tenker jeg. Det var en referanse til dere som har spilt litt bongass i det siste. Kanskje litt subtilt, jeg forstår det. Ja, du må være litt tydeligere med referansene dine. Mm. Jeg skal da begynne å legge med referanseskrivet i episodene, sånn at dere kan søke de opp senere. Vi do not expect you to understand. You are human. You are merely human. Oi, her har vi de første dialogvalgene våre. Ok, hva skal vi ta? What's the deal with the egg? Det lurer jeg på. Ja. What's the deal with the egg? Egg. What egg? Oh, of course. Whenever the mother was absent. Jeg føler at dialogen er egentlig litt bra, for han er litt sånn quirky. Han er veldig mansplaining. Det er han, men han er ikke veldig sånn, han er ikke veldig sånn direkte. Han er liksom litt sånn litt jeg kunne forklare det. Ja, det er liksom ikke bare at man skal fortelle informasjon. Det er som litt mer gjort til en greie. Please ikke spør en hvem han er igjen. Åh, det minner meg om når du accidentally press A one too many times. Ja, da. Som typisk fra Zelda. Did you understand? Yes, not at all. Eller når du går vekk fra sånne vendors, og så er de sånn, rude. Sånn, unnskyld. Men du sa at han var litt mansplaining. Føler vi allerede her nå at det er en ufeministisk vinkling på spillet her. Her står vi da med en ung kvinne i undertøyet som snakker med tre som en mannsperson som kan alt. Føler vi at det er noen fordommer ute og går her? Og noen, kanskje noen, allerede noen roller som er blitt passert? Ja, man kan jo alltid se bare sånn som blanket statements. Det er jo kanskje de beste. Jeg tenker at det er laget av hvite norske menn i 1999. Ja, sikkert de unge 20-årene, tenker jeg. Ja, det kunne jo selvfølgelig vært Tomb Raider, Lara Croft. Ja. Det var det jeg tenkte egentlig ganske med en gang. Det er sånn det jeg forbinder med karakterer fra den tiden. Ja, 3D-modellerte kvinner, da er det Lara Croft. Ja, men det... Ja. Hvor tid var det første Tomb Raider kom ut? 96-97 og sånt? Det var jo ikke lenge før dette. Lose the attitude, okay? Just tell me if there's anything I can do. Haha, det var jo bra. It is futile. We need water, but there is none. Lose the attitude. Not after the brook changed course. I'll find a way. Don't panic. We do not panic. Unlike you, we accept our destiny. Det er jo mye bedre å bare legge seg ned og dø. Against all odds, you do succeed. We will carry the child safely back into its nest. Han er veldig sånn at, du er teit, jeg gjør alt kult. Så bare det som gjør din ubetydelige lille greie, så skal vi ta og gjøre alt det kule. Det var fint å komme med det hintet der. Nei. Do not try and fetch the big egg off for your own. Ikke gjør det, du kommer til å... Vet du hva, Grim? You don't need no man to tell you what to do.
Nei, men hva sier vi? Skal vi prøve oss på det egget? Jeg sier at vi skal ikke høre på denne mansplainingen tulletreet. Vi skal gjøre det. Altså, vi er en uavhengig kvinne. Vi kan gjøre hva vi vil. Vi skal gjøre det selv. Ja. Det er min... Vi må høre på de faktiske kvinnene. Det er sant, det er sant. Jeg tror jeg hadde fikset vannet til han der fyren, så kanskje han hadde holdt kjeft først. Ja, jeg tror det var... Ok, ok. Var, for jeg tenker at han kan sikkert bevege de røttene. Ja. Så vi skal hente noe. Så dere enabler the patriarchy, altså? Det er det som er poenget. Det handler om at det er et spill. Back in the real world, they'd probably charge 15 bucks a bottle for this. Oh no. Too real. Hva koster det? 40 kroner for en halv liter vann, ikke sant? En vossvann, jeg sier det. Dette ser ut som vossvann. According to the, spirit, there was some kind of battle that split the rock and changed the course of the stream. Ok, men, riktig. Det er sånn der pixel hunting. Man må se hvor... Ja, det er jo det som er ofte frustrerende i sånne adventure spils, er å liksom finne nøyaktig rette sted å trykke. Men kan du poke streamen med branch? Ja, det kan vi prøve. Oi, du kan løpe hvis du trykker to her. Inventory. Branch. Takk for øye. Hey. Jeg forstår ikke helt hva det skal gjøre. I'm not entirely certain what grand purpose this is supposed to be, but it sure looks like I know what I'm doing. Jeg er helt enig med henne. Altså, som sagt, altså, det er jo ikke bare en direkte situasjonsforklaring eller en direkte svar på spørsmålet man får. Det er liksom litt mer. Og jeg synes at dialogen så langt er... Altså, selv om man er veldig mye nonsens og sånne ting, og man vet jo ikke hva som skjer, så synes jeg at altså, båten man er skrevet på er bra. Ja. Okay. Nå er det noen på tre her vi kan... Det er jo ikke pointen klikke uten litt sass. Det er sant. Vi har jo, altså, hvis dere har spilt som Maniac Mansion eller Day of the Tentacle og sånt, så er jo dere vant eller forventer dere en del humor fra point-and-click-spill. Det er jo ikke alle point-and-click-spill som har den vinkelen, men det er gjerne altså, en, del, en lett stemning ofte skal kunne holde spilleren i gang. Så klart, nå er en av mine favoritter på intellektsjangeren er jo Beneath a Steel Sky. Og der er det ikke så mye lett humor. Det er jo et ganske tung stemning i det spillet. Så det er jo absolutt unntak. Ok, kan det gå andre veien her? Ja, nei. Oi! Det er jo tilbake igjen. Den panoramautsikten. Real life never looked this good. Men det er bare for den. Du ville høre det en gang til. Kan du gå opp i rede? Nei, jeg kan liksom, jeg kunne se på det. Det var liksom det. Kan du ta på det? Ja. Touch it. This is interesting. I've never seen a scale this size before. Det er nok en ful. Det er scales. Oi. Kan jeg ta flere scales? I'll keep it as a souvenir. A souvenir? Eller kan du bruke det til å sette på pinnen og så vippe vannet? Hun er sjøloppmerksom her. Men nå står jeg i vei. It's a nest. Oh, ja, please. Jeg vet at det er nest. It's a nest. Mm. Kan jeg forlåse å gjøre noe med denne stedet? Nei. Padded with large scales. Det var riktig, så jeg kan snakke med det. Ok, la oss prøve å spanne scalen da. Den har jo litt sånn der rennende. Ja, I see. Ah, ok. This should do the trick. Hun sa hun skulle keep it as a souvenir. Hun løyte oss. Oh, yeah. Sjekk cutscene. Mind-blowing cinematic sequence. En påminnelse til alle om å drikke litt mer vann i vei. Keep yourself hydrated. Ja, hvis du tar noe som helst ut av denne episoden, drikk mer vann. Ja, og utenom om du er 16 år eller yngre, så er det et godt livsvalg, eller et godt livsråd. Ok, la oss snakke med... Talk about instant rehab! Ok, jeg tror vi må snakke med henne igjen da. Hello? Hello? Nå har han fått som han vil, så nå har han bare slappet av. Leave us be. Are you okay? We find our strength returned. Ser du, han er jo en tulling. We must drink and rejoice. Aren't we forgetting something? Hush, listen. The song of ancient wood. Jeg føler at dette her trenger man en øks, altså. Definitely, yeah.
The baby's probably ready to boogie down as well. The baby. Oh, the egg. Thanks, dear. We almost forgot. Almost. Uh-oh. What? Åh, oh, for en tullet, for tulletre. Oh yeah. What? What was that? Dette her er så dramatisk at vi sitter her helt helt stumme av beundring. Oi. Oi. En kattepus. Mjau. Noen som er glad for å se deg. Is that some scales in your nest, or are you just happy to see me? Never seen a large scale like this before. Derfor er denne episoden 16 års aldersgrense akkurat sånn som spiller. What do you mean? The breach and the mending. The pain and the joy. The end of the old and the dawn of the new. A different world. I am the mother of the world. Jeg føler det veldig mye at de skal fortelle en grand tale heller enn la deg tutle rundt i en verden på egen hånd. How will I know? How will I know what to do? Du kan ikke gjøre ting du ikke kan gjøre. And I will protect you. It's pretty simple. Det føles, det føles rimelig pompøst så langt hele, hele opplegget. Så de spillet er jo grandiose, på en vis. Det kan være grandiose, men altså, det kan jo også være noe med at, at spillspråket, eller historiefortellingsspråket, har endret seg. Om at det var andre forventninger på 90-tallet, og 80-tallet for seg selv, til hvordan en historie skal fortelles, enn det er nå. Ja, men det føles jo som om det er noe annet type medie av historiefortelling som var... Altså, hvis du tenker sånn fantasy-fortelling, grandiose fortelling fra den tiden, det høres jo ut som... om det er filmer eller bøker eller... Ja, det er, det er en del av sjangeren, absolutt. Oh no. It's a wobble. Er det et annet fjes? Oops. Det var unødvendig. Hvor var treet når vi trengte det? Han var opptatt med å drikke. Det er ikke bare en spøk, det er noe sannheten. Jeg gjorde det veldig tydelig. Ja. Jeg må jo si, jeg føler ikke at jeg var utrolig mareritt. Du reddet et egg og et tre, og så plutselig på slutten kom en drag og snakket til deg. Helt grusomt. Og så kom det en snurreding som dyttet deg i en avgrunn. Er ikke det bare en vanlig drøm, det da? Sånn drømmer jeg verden. Hva sa du da, sa? Er ikke det bare en vanlig drøm, da? Sånn som det er hver natt. Det er en annen sunny dag i Newport. Ja, nå ser det ut som vi er litt mer tilbake i den vanlige verden. Her er det mindre breathtaking sceneries og sånt. Jeg promiste meg selv at jeg skulle spende mest av dagen og jeg har ikke intendt å bruke den promisen. Not this time. Klarer du å finne noen klær til noen? Ja, la oss, åpne klosetten. Ja, det er kanskje også viktig å ha gjort. Oi. Right, so my wardrobe's sort of chic deficient, but I can't afford to be cutting edge. Useful, practical, and cheap is my shopping mantra. Okay. Det ser ut som en fornuftig banske. I'll buy a wardrobe the size of an ocean liner and fill it with clothes for $1,000,000. Right now, I'll try to focus on my work. Ja, men kanskje jeg har på noen klær. When fame and wealth come knocking, when fame and wealth come knocking. Ja. Ikke noe jeg klarer å ta på seg. I had to borrow some posters from the cafe because I just can't afford to buy any of my own. What? Well, you can tie it, buddy. Er det lov? Oppe i Amalie sier, ja, du kan jeg love den. Da har du sikkert sett det på deg i passet og sagt, jeg er kunstner, ja, okay. Jeg har ingenting å henge på øynene mine. Kan jeg få den? Men er hun en kunstner? Jo, kanskje hun er en kunstner. Du sa det, hun var en artist, not a botanist. Oh, ja, okay. Nei, jeg hørte kun at hun måtte drive på med her work. That's my desk. So, theoretically, that's where I'm supposed to do my work. I think my muse has departed me for greener pastures, though. Because lately, inspiration's been fleeting at best.
må jo si, altså, med de drømmene der, så... Hun kan bare tegne for drømmene sine, tenker jeg. Yeah. Det er ikke det enkelt, da. My on-again, off-again diary. We've had a turbulent relationship, her and I. Well done. Men altså, kan du gå og gi henne en dusj, og så kan du spise frokost og kle på seg, og så kanskje... Jeg tror jeg har begynt med en kopp kaffe, og kanskje ikke fire. Vi hadde Frode enda mer tidligere IT-eksperten her på bygget, og han anbefalte at du ikke skulle begynne dagen med fire kopper kaffe. Så det er dagens livsvisdom, men en kopp kaffe derimot, det synes jeg vi bør ta unna til godeste april. I'm part of the should be reading more, but life's too short generation. We embrace our illiteracy. The last book I read was How to Seduce the Man Who Dreams. Now, if I can just find a man to dream about, I'll be all set. Nei, jeg må ha gått glipp av dem. Vi får da søke biblioteksentatabase og se om det er en bok vi har. Tror du virkelig det? Det kan jo hende at dette her er basert på en riktig bok. Det ville jeg søkt på Nasjonalbiblioteket i stedet for. Det er sant, men det er jo veldig mange spill liker jo så klart å... Oi, har du gledt på deg? Jeg trodde du gikk ut døren med sånn. Ja, nei, mange spill liker jo å referere til etablerte litterære verker og så videre. Oi, er det The Man of Our Dreams? Hey, babe. Babe, you're looking real sexy today. Oh, God. Fuck off. Han virker plagsom. How you been? Oh, God, han er sleazy. Hallo, jeg sto nettopp opp. I was doing just fine until you came along. Ja. I was doing just fine until you came along. What's that? Hey, listen, I was thinking maybe you and I could hook up tonight, go to the pavilion or something. God. We could pop a few raptures, do a little close dancing. How about it? Raptures? Oh, no. No, that's not gonna work, Zach. What? You got something against me, babe? Yeah. Do I offend you? Oh, no. I just don't think it's a good idea for us to be... together like that. Hey, whatever. You come crawling back when you realize your mistake, babe. I'm out of here. Det her er sexual harassment in the workplace, hvis det er på arbeidsstedet. Nei, hun skal til studioet sitt nå. Vi har dessverre ingen bøker som heter How to Seduce the Man of Your Dreams i Bergen Bibliotek sitt register. Men finnes den i virkeligheten? Godt spørsmål. Hvis jeg søker på den titelen på Google, så får jeg nok mye spennende. Så dette gleder jeg meg litt til allerede. Ok, men nå er det noe... Jeg mener jeg så en... jeg kan se på meg selv. Surprise! I'm still here! Okay. Jeg liker dialogen hans. Så hun som karakter synes jeg er morsom så langt. Eller reaksjonen hans i alle fall. Ja. I første linken når jeg søker på How to Seduce the Man of Dreams, er at jeg får en 10-punktsliste fra Puls.ng. How to Track the... Puls Nigeria, dette er det fra. Ok. Three ways to attract your dream man using the laws of attraction. Kanskje jeg skal ta og søke på book etter at jeg søker på nå. Så bare fortsett å søke til liksom annonsene dine blir helt sånn. Ja, Google er veldig, veldig glad i meg. Fiona sitter og ser på blomst. Oh, that's it. That's Fiona, my landlady. She's all right. Landladies? Mm-hmm. Hun liker å se på naturbilder, tilvis. Nei, det er nok en del bøker på tema, men akkurat den titelen er nok ikke tatt ennå, så hvis Funcom ikke har tatt copyright på den titelen, og dere har lyst til å bruke den, så har dere her en gylden mulighet, gutter og pike. Yeah, I couldn't sleep. Are you feeling all right? You look a little pale. Hva er det hun ser på? Og er det en sånn der Google Chrome pause-skjerm? Ja, det er det. How's that going, darling? Good. Fine. It's going. Actually, it's not going so well. I haven't felt inspired in a long time. Det her gir skikkelig mood vibes. Hva er det sier mood vibes? Det er kjært heaven? Jeg kjenner meg igjen i Eglas. Okay. Du bare står opp og blir seksuelt trakassert. Har ingen kreativitet. Jeg kan ikke se nøyaktig den der. Men du føler at hun virker som en gjenkjennelig person i hvert fall. En gjenkjennelig karakter. Ja, absolutt. Du skal spille mer og spille mer. When was the last work time you had a boyfriend? More. Get a boyfriend. Oh. Fix your life. Hun prøver å hukke deg opp med sekk. Og så er det massevis av folk rundt deg som gir deg meningsløs råd. Ja, det er akkurat som i virkeligheten. Yeah, you'd know, wouldn't you? Oh,
That's uncalled for. That's downright mean, April. I'm in a mind to kick your ass for that one, and I've won tougher fights, believe me. Ok, så hun kan være en sånn sidekick, sa jeg. Det er hun som er the bruiser. Ja, spør om ikke hun skal gå ut for å sitte og se på naturen. You joking? Bollocks to that. I'll stay inside until September, thank you very much. Jeg lurer på hvor i verden vi er. Det er et varmt sted i hvert fall. I better get going. Yeah. I'd better get going. Off to school. Yeah, there are no more classes this semester, but I have to finish my painting by next Thursday. For what it's crunch worth, time. Good luck. And don't work too hard, all right? Jeg føler at råden noen som stikker motsatt av det man egentlig burde hatt i denne situasjonen. You better get going. Ja. Er det noe jeg kan se på kronetavlen? Be considerate. Keep the volume down after 11 p.m. Movie night. Pizza and movie night. Nice. And movie night, Monday, July 31st. BYOS. BYOS. Bring what? Your own soap. Bring your own sauce? Annual summer blowout at the Fringe Cafe, Friday, August 4th, 8 p.m. Free food, live performances by Ronnie Dale, Harlequin Masquerade, The Go-Getters. Tickets available at the bar. $10 only, spread the word. Hvorfor er det bildet av en apekatt? Look, it's Monkey Boy! It's Monkey Boy! Does it sparks joy? I can't tell what that note's saying as long as it's up there. Fiona's handwriting is not particularly legible. Vi får ta ned, da. Found. A gold ring under the common room sofa. If it's yours, let me know. But no false claims, please. Fiona. Okay, so vi trenger den gold ring. I did lose a gold ring a few weeks ago. I hope this is the one. I'll have to ask Fiona about it. I'm sorry, but big sweaty jocks do not turn me on. I'll take a nerd any day. Oh, nå begynner vi liksom meta-self-referanser. Self-inserts. Okay, yeah. Jeg lover det. Common room duty roster, July 27th. April and Emma. Oh, joy. Manual labor. My favorite. Okay, okay. La oss snakke med hun der. Men jeg antar at hun bor i en kunstnerkollektiv eller noe sånt da. Eller hun bor i hvert fall leia fra hun godeste Fiona. Ja, det virker jo som noe sånt, ja. Hi. Hello, darling. Hi. Can I ask you a few questions? Why, certainly, darling. About what? Oi, mange alternativer. Oh, heebie-jeebies. Kanskje jeg bare spør direkte om denne gull... Gullringen, ja. Her kan vi grave inn i forhistorien og det interpersonale forholdet. Det er nok best at dere gjør på egen tid, gutter og pigger, dere som ser på. For det er jo så klart, virker som det er mye informasjon man kan grave i dette spillet her. Hvor mye som er relevant for faktisk for framgang i spillet vet jeg ikke. Men mye av det gøye med sånne spill er jo så klart å kunne utforske spillverden og liksom få en mer helhetlig forståelse av hva som skjer, hvordan tingene er. Det er som å gå på en oppdagelsesreise. Det var ikke helt dette jeg forventet når vi gikk ut. I love this meal. Nei. Even though the motif is a little trite. I mean, fairy tale forests and magical dragons? Kanskje det er derfor hun drømmer hva hun drømmer. I wonder what happened to the artist. Probably making a bundle from cheesy fantasy calendars and book covers. Det høres litt nedlatende ut mot cheesy fantasy, altså. Ja. Oye, señorita. Oye. Yes. Er det i Spania? How are you this morning, señorita bonita? Oh, God. Hot. Busy. I see. Ah, sorry. Everyone's busy. You have a big show coming up soon, yes? That's right. Gotta run. I'll see you around. Sunshine and pretty señoritas give an old man like me the blues. I like my days cold and rainy. In fact, I think I prefer the world to be in black and white. Like an old movie. Like all good movies. But tell me, Señorita Ryan, how would you describe your perfect day? I'm sorry, but I have to run.
Litt avvist, altså han har jo vært litt, ja, han, ja, jeg synes han var rimelig hyggelig, selv om jeg føler han går over noen personlige grenser på hvordan han uttaler seg. Ja, hva, men hva sier vi? Skal vi ha en avstemning, det du tenker på? Avstemning. Altså, hvis du i Spania, så vil du jo ha kaldt og regn nå. Men jeg tenker, her i Norge, så vil jeg jo foretrekke varmt og sol. Altså, akkurat nå, hvis det hadde kommet litt sol, det hadde ikke gjort noe, altså. Nei. Vi foretrekker hot and sunny, for cold and rainy har vi det uansett. Ja. Okay, okay. Hot and sunny like this one. Well then, you should be happy to be alive today, yes? It is a perfect day. But you are not happy, are you? You are troubled by nightmares. Gone on stalker, yeah. How do you know? You are afraid of them. You even fear your dreams may be real. I feel at han der ute på et eller annet. Who told you about my nightmares? No one. I can tell from looking into your eyes. I see the ghosts that haunt you. I don't know who you've been talking to, but from now on, stay the hell away from me in my personal life. Det er igjen. Tell him. Creepy old man, stop stalking me. You have a destiny. Hva betyr no puedo? I don't care what you think, just leave me alone. Hvor er telefonen min? Dette er jo et spill som åpner oss for mange forskjellige kulturer og språk, så åpenbart er det greit å kunne gjøre litt referansesøk mens man spiller. Er det noen av dere som kan spansk? Jeg antar at det er spansk og at det ikke er portugisisk. That's it. I don't have to listen to this. No puedo means I can't. I've upset you. We didn't think you'd react this way. Så han rett og slett han er tvangshandlet. I don't think so, no. Men da, inntrykket mitt av han først var liksom, ok, han er litt sånn her innpåsliten. Og så er det en sånn her gammel kis som, ok, han er harmløs. Og nå er liksom tanken min, creepy fyr. Nå blinker det her. Oi. Oi, har du en conversation log? Kanskje det er noe i diary? Ja, sikkert. Der. Oh, god. Ja, den fonten de har brukt er jo litt tung å lese på større skjermer. Det går sikkert fint på en liten skjerm. Oi, but 18 feels kind of like... Er hun 18? The big 1-8? Oh, no. Only I can buy a gun and pilot a hovercraft. Okay. Hun er amerikansk, det hører vi jo. I kind of figured that the number 18 would cast light into the deep, dark chasm of my soul. Oh, God. And reveal some grand truth about the universe. Det er åpenbart at hun ikke er en forfatter. Ja. Men det er også veldig tydelig at hun er 18. Ja, veldig. Jeg ville tegn 14, men greit. I just have to get out of here soon. I have to leave. There is nothing here for me. No future and a past I'd prefer to forget. And I know where I want to go. The Venice Academy of the Visual Arts in Newport. Okay. Okay. Yeah. Oi, hun har mye å si. Friday morning. Oh, der er det han fyren. This guy called Cortez is sitting outside my house. Cortez er et kult navn. Every single day. Close me over. Fine, okay. I get nothing against the guy. Personally, I make small talk about the weather just to get it over with. And then, how would you know I've been having nightmares unless Emma or Charlie or Fiona told him? And I know they wouldn't have. How would he know? I know he's nuts, but I think that he has some sort of destiny. The guy's been doing too many raptures or whatever they popped back when he was double digits. En trippeltall nå. Han er gammel. En 110 liksom. Minst. Imponerende svart hår. Oi, Sci-Fi City. Det her er nesten som Cyberpunk 2077. Nei, det er fra Blade Runner. Cyberpunk 1977. Det er, altså, estetikken er jo litt mer steampunk da. Oh, wow. Den personen med mohawk som går der. Er det en mohawk? Er ikke det bare at han har en firkant på fjes? Jeg elsker måten de går på. Sjekk the stride, altså han har flowet bortom. Han er kul. Oh yeah. Han heter Johnny. Kanskje jeg snakker med han? Johnny. Sup Johnny. Oh yeah. Jeg håper det der er en self-insert. Han var kul. From what I've been told, the clock stopped on the very day of the infamous Venice massacre in 2109. To the minute of the fire on the squatters. Okay, men hva så varsel er vi nå da? Det stod noe sånn 2199 diary. Er vi i framtidens Venezia?
Men vi skal jo studere, ikke det vi skal? Ja, det er skolen vi sikkert skal til. To the subway. Subway? Subway, kanskje. Sikkert subway. Jeg håper det er altså faktisk submarines, at det er ubåter. Hvis det er Venezia dere er nå. Det hadde blitt så kult. Absolute unit. Homeless dude. Det kan jo også klart være et fiksjonalt sted dette her, som ikke har noe tilknytning til virkeligheten som Venezia. Men heter det ikke Venice i USA? Jo, det er, altså, USA er veldig, veldig glad til å stjele navn, så det kan jo være i liksom Venice, New York, for alt du vet. For det er noe som heter Venice Beach. Mm. Ja. Kanskje det er på grensen til Mexico. Hei. Oi. Scanner. Okay. It scans if you got your jeans on. Uh-oh. I have to get scanned. Jumping gates in the Newport subway is a corporate offense liable to get me 5 years behind bars. Corporate offense? Da det jo, det høres cyberpunk ut. Men kanskje jeg skanner, hvordan jeg skanner det? Uh-oh. Det var en stor jeansscanner. Kan du ta på? Jeez. Det var en... Ja, nei, ignorer det. Ikke begynner å trykke på Steam. It's a jeansscanner. Scans your genes. Alerts. What's your genetic signature? Ja, hvis dere hørte en lyd der, så var det åpenbart en Steam Alert. Bergen Bibliotek har en venneliste, men vi skal rydde den etter hvert. Dette spillet her har vi jo på Steam. Er det tilgjengelig til salg på Steam, dette her? Eller har vi fått en kode for Funcom? Nei, det er salgs. Ja, ok. Så da, hvis dere synes at dette er jo et spennende, og sånne Adventure Point-klikkspill er jo egentlig tidløse, selv om grafikken er en del datert. Så det går jo an å kjøpe dette her og spille det selv, hvis dere synes det er spennende ut. Det kjenner litt interessant at den der hånden der kunne fire... Ja, det er en litt sånn alien-hånd. Digits. I'll get a weekly pass, just in case. Ok, skulle jeg lese det som stod der? It's a small camera. It's a small camera. Okay, let's go, let's go. Du må sikkert finne kortet ditt og scanner. Har du et kort? Ja, cash card. Okay. Jeg poker den inn. Finne cash card, du bare, nei. Jeg prøver foran øye. I'm sorry, but the fare is $15. Oh. No. Den kan jeg kjøre. This message was brought to you by the Bacamba Mercer Company. Det her portal har fått I have enough money on my card. Remember to get paid for last week's work at Cat. Okay, so Fiona! Ja, det er vel ikke Fiona sin feil, kanskje? Nei, altså her er arbeidskriminalitet på høyeste. Men jeg vet at, jeg husker at kan du rane the homeless dude, kanskje? Nei, vi må bare til kaféen. Okay. Kaféen er til høyre for parken. Det er en maler. Kanskje du kan stjene maleriet hans? Ja, først og fremst må vi finne disse pengene. To Bridges. To the Academy. Du kan gå. Mm. Ta beina fart. Okay. Ja da. Har du ikke råd til T-banebretten, så får du gå. Så hvis det sleber. That's life. Det er derfor det er the longest journey. Ja, for du må ta den lengste reisen, rett og slett. Du må gå. That's Mary Sam, Vava's founding mother and pro-Venice activist back before the riots. She was assassinated by a corporate hired gun right after the school opened some 90 years ago. Oi. Bishop. Hello, Bishop. No, I've got too much to do right now. Okay. Slap off. Å løpe forbi vennene sine, det er jo litt frekt, synes jeg. Kunne sagt, hei, Bishop, og slått videre. Det blir en handske. Ja, den må vi si på kort. Ja, den må være en plot device. Ja. Den har nå fem fingre, og skjønner. Jeg tror hun har fem fingre også. For en vinkel. Ja. Veldig nødvendig. Ja. Altså, du må jo ha hånden inn i handsken. Jeg vil si at...
Eller at snakker man med to hud? Tror ikke det var det hullet hun snakket om her. Very Van Gogh-ish, with just a hint of Munch. Det kan vi se på bildet. Jeg vil... Don't want to disturb him. Nice. Stemmer igjen. Very Van Gogh. Nice. Very Van Gogh-ish. With just a hint of Munch. Dette her er... Jo, det er som hvis du trykker på den sjette gangen. Da. Nice. Very Van Gogh. Det kan jo være noen sånne sikkert saker. Nice. With just a hint of Munch. Just a hint. Jeg vet ikke om jeg stoler på bedømmelsen til April, altså. Nei. Jeg prøver å se for meg. Hva ville det vært? Ja. Hallo, Scott. Hallo, skulptur. Er det en drage? Så han kjent ut. And her imagination is so vivid. Good thing we're best friends, or I might be jealous. These sinks are as old as the building itself, but at least they've been renovated quite recently. Okay, let's pick up platinum paint version. Time to get to work. Ja, men... Har dere spilt noe særlig adventure-spill? Point & Click-spill, er det en sjanger som dere brenner for? Nei. Nei? Er det noe du ser på når du ser på andre folk spiller? Eller er det mer action-baserte spill? Ja. Jeg ser mye på Point & Click. Point & Click. Point & Click. Point & Click, det er litt som Bob Ross, det er jo på Twitch. Ja. Point & Click, jeg synes det er en av de bedre sjangerne her der ute. Det er, ja, Disco Elysium, det er under den sjangeren. Ja, selvfølgelig. Det er jo ren Point & Click. Og er det beste venninne? Ja, ikke kom for styr meg hjemme. Please. Jeg må få dette ferdig til Tuesday. Hva skjer med skinnene? Hiya! Emma? Hi! I didn't expect to see you here today. Kom og forstyrre arbeidet. Gå opp til henne, ser henne i ansiktet. Yeah. Emma? Jeg klarte ikke å se fra utringningen din. Hun ser litt eldre ut, og det skal hun ha. Fordi hun er høyere. Er hun høyere, eller er det bare vinkelen som er litt rar? Vanskelig å si. I really hope it's nothing. I really hope it's nothing, Mom. Relatable. Not even close, girlfriend. It's from Cortez. Oh, God. Oh. Cortez? Gamling, yeah. Yep. He said to tell you to meet him where children visualize their dreams. Kunne han sagt det på en mer creepy måte? Snakker de mer om Rapture nå, eller hva de kalte det der partydopet sin? Me? I was hoping you would know. Did he talk to you about nightmares? No. Why? I don't know. It's just... My dreams are really starting to bother me. Ja, det er nok en del boring i bakgrunnen. Jeg håper dere ikke blir så veldig forstyrret av det. Ja, vi har ikke fått hørt skikkelig på hvordan det høres ut på streamen, men vi håper jo at det er egentlig bare en liten atmosfærisk forstyrrelse for dere. En liten atmosfærisk bismak. And a dragon is just a dragon. What's dragons got to do with it? Oh, don't tell me you had a dream about dragons. Ja, det virker jo som et spill som er slow burn på den måten, altså det slengte deg rett inn i situasjonen, det ga deg mye som skjedde på en gang uten å forklare noe som helst. Og nå er det liksom mer inn på hverdagen, det er liksom du har gått veldig på sånn at det er et spenningstopp, og så er det, eller på en kaostopp kanskje, eller et spenningstopp. Og nå liksom, nå skal du normalisere ting før de kaster deg ut i neste galskap. Ja. Det jeg forventer. Talking dragon covered, what did it say? She. It was a she, a veldig sånn Buffy-dialog. Ja, kanskje det. Talking dragon, covered. What else? Jo, men det var ikke Buffy stod på nett. Ja, ja. Jo, så jeg kan absolutt være inspirert. She probably said time to get up and go to school, April. If you don't want to take my dreams seriously, I'll just stop telling you about them. Åh, for en trussel. Hun er helt enig. Åh, catfight! Er ikke det feil at da pleier du ikke å bli sinnet når man er sulten? Eller er det bare meg? Du får si at du ikke er så sulten, for du har ikke penger. Did you eat anything at all today? I don't think so. I just don't have any appetite. You really should eat something, April. Today's special is tortellini, so think about it. I'll be hanging out there for a while.
Jeg skal få sitte der og spise tortellini. Hun er veldig glad i tortellini, ok? Hun skal spise tortellini hele dagen. Vi snakkes. Jeg har en tortellini date. Ja. The big plan of the day, tortellini all day. Er dere, hva er favorittpastaen deres? Det er lasagne. Det er lasagne? Ja, ja, ja. Er det gratinert pasta som er greiene? Altså, det er ikke kokt pasta med saus som er greiene? Oh, wow! What? Du så det ikke? Jo da, jeg så det helt slutt her. At han hadde stått uen var litt... han var ekstra glad i tortellinien. Ok, nå kan jeg lese om dette i diary. Jeg lurer litt på om han har sett hva slippet hun en rapture, altså. Når hun ikke så. Altså, hun spiser ikke, hun har ikke appetitt. Verden fungerer annerledes for henne. Hun ser for rare hallucinasjoner. Jeg ville tatt en tur til legevakten, så sjekker hun om det er noe. Oi, oi, oi. Ja, sånn her ting skjer av og til i litt eldre spill, dessverre, fordi overførelsen til nyere operativsystemer ikke nødvendigvis alltid går 100% fint. Men hvordan er det blankt? Har ikke du gjort masse greier i dag? Har du bare stått og glot på han til Emma kom og snakket til deg om tortellini? Ja, hun har jo ikke inspirasjon. Det jeg tenker at hun burde gå til Emma, spise tortellini, og så maler hun tortellini. Ja. Yeah. Og så maler bildet av tortellini, eller maler på tortellini. Altså, du vet ikke hva type kunstner hun er. Men altså, det er jo noe sånn street-kunstaktig av å male på mat som blir spist. Art books. There's a really nice one here on Turner. It's empty. Sånn at har vi ikke vite noe om hva type kunstner April er, hva som er hennes foretrukne motiv eller stil. Det synes jeg er et stort tap så langt. Det er en ekstremt kropp av topp og hummel lilla hår. Hva sa du? Ja. Er det liksom bare skuldrene? Jeg håper det er noe som er beige tona på seg. Nice hair color. Kan jeg gå? Ok, men da... Hvor er tortellini? Det er spørsmålet å stille meg selv hver dag. Ja, hva er muligheten for at det blir tortellini til middag i dag? Høyere enn gjennomsnittet? Vi får se hvor mange ganger mer vi snakker om det i løpet av dagen. Ja, det er sant. Det kan jo hende. I løpet av dagen skal vi jo gå gjennom 4 andre spill som er nominert nå til bibliotekenes spillpris. Jeg er usikker på hvor mye det kommer til å være snakk om mat i det spillet, men et av spillene er jo mitt barn Lebensborn. Og der vet jeg at du kan lage både grøt og soppestuing da, til deg selv og til ditt adoptive barn. Så kanskje vi får noen andre matinspirasjon i dag? Eventuelt kanskje det bare begynner å nærme seg lunsj, siden dette her er hvor tankene begynner å drive. Altså, blir han arrestert for skateboarding? Gå tilbake igjen der. Han bare, du er skateboarder. Er det pistol, han er? Ja, han er det. Er det en trouble? Don't they know that skateboarding is strictly Men hvis det, altså, det var jo faktisk en lov i Norge på 90-tallet. Ja. Du har ikke lov å drive med skateboard. Jo, men den dessverre gevær, eller kan det skulle være? Altså, hva gjør han? Han bare peker på han og bare sånn. Art imitates life. Ja. Rett og slett. Ok, men nå kan vi få pengene våre, nei, det minste. Ja, sånn at vi kan kjøpe T-banebrett. For dette er jo, altså, så langt føles det jo friflytende, bare du går rundt og utforsker, man liksom bare ser hvordan verden er. Men det er jo et adventure-spill, et point-and-click-spill. Man må jo liksom egentlig følge et mønster i spillet for å kunne få framgang. Det er det man skal gjøre. Men så langt føles det jo sånn at dette spillet, altså, det har ikke føltes så lukket og tvunget i rekkefølgen, eller ikke i rekkefølgen, men i hva man må gjøre, som sånne spill gjerne er. Forhåpentligvis vil jo spillet fortsette å ha den følelsen etter hvert som man fortsetter. At det ikke liksom føles linært på et tidspunkt. Mm. Men da må jo man spille en stund for å finne ut av dette her. Og det kan jo bare være fordi spillet gir deg mye mulighet til å hente inn informasjon i begynnelsen, som egentlig ikke er relevant til framgang i spillet. Charlie. That's my good friend Charlie. He was the first person I met when I came to Venice. Hvorfor han et hull i... As a friend. Det er flere folk som har hatt det. Det var for dyrt med alle pikstrene. Ja, litt økonomisering, forstår jeg. April. Nice to see you, girl. Han har øye i nakken. Det er sikkert speil. Ja. Det er jo det type sånne svære barspeil. Hehehe.
Dette er min gode venn, han ler av alt jeg sier. Ja, men du da, du vet at de gode vennene dine er fordi de ler av ting som ikke er morsomt. Og nå må dere leke med en! jeg vil ha pengene mine, jeg. I mind if I ask you a few questions, Charlie? Som, hvor lønningen min? Jeg føler at alle sammen prøver seg å sjekke henne opp. What's in your mind, girl? Men sånn er det vel kanskje i... Har noen av dere jobbet i baryrket i det hele tatt? Nei, jeg var frivillig på Ad Fontes i min ungdom. Følte du at det var mye trakassering i begge retninger der? Jeg fikk dessverre sparken. Jeg ble ikke trakassert på noen måte. Dessverre. Det var ikke en del av din erfaring. Det var ingen som kom og bare automatisk la den på meg, bare fordi jeg bare... Ja, okay. De ventet til du gikk. Ja, det var det. Men da synes du da var en modererende presence. Det høres jo ingenting det er positivt ut. What he wants us to believe. That man has had an eventful life, I'm sure. Det var faktisk veldig distraherende. Ja. Ja, for det er jo kuttet vekk noen piksler på modellen hans, så glad for å spare ressurser. Anything else that comes to mind about Cortez? Det ser veldig rart ut. Men det kan jo være intendert om at altså, det skal være... Så langt har jo drømmen noen virket som en viktig ting, og kanskje det som igjen får vise at virkeligheten ikke er helt virkelig. At det er noe rart som utegår. At det ikke bare er en teknisk begrensning dette her, at det faktisk er en del av det visuelle inntrykket det er lyst til å gi. What was it about me that made you want to be my friend? Det vanlige spørsmålet man alltid stiller til sin. Everything, girl. You're a sweet peach. No, it's true. I liked you from the very beginning. When you first came into the cafe with a suitcase in each hand, lost and bewildered. Oh, backstory. God, thanks for reminding me. I was such a country bumpkin. To kofferter, ærlig talt. This is the village of the damned, don't you know? Give me more money, man! Hvor er det alternativet? Det er jo sikkert at det er han som har pengene. Dette her er jo et spill som fungerer veldig bra hvis du vil kule han, hvis du vil ha en god fortelling. Det er ikke et spill hvis du ønsker å sitte deg ned og ha en kjapp action-opplevelse. Dette her er jo noe for oss som gjerne heller vil kunne bruke tiden konstruktivt, heller effektivt. Det er bare Emma. Jeg vet at hun appreciates meg å fortelle henne, da. Dette er dessverre et spill som vi ikke har tilgjengelig til hjemlån på biblioteket. Men nå, under bibliotekenes spillpris, kommer vi til å ha utstillinger på biblioteken rundt omkring en ambulerende utstilling i planen. Og da er også en del av planen at vi kommer til å ha en PC stående der med disse nominerte spillene til bibliotekets spillpris tilgjengelig. Så hvis du har lyst til å prøve dette her, ikke har tenkt å kjøpe det på Steam selv eller andre plattformer med det første, så skal det være mulig etter hvert å kunne komme til biblioteket og prøve disse spillene her selv. Dette her så klart virker som et spill som man trenger god tid til å virkelig kunne sette pris på. Men du vil uansett ha mulighet til å komme ned og snuse litt på det. Nå har vi ikke fått satt utstillingen i gang helt ennå. Har vi noen estimat på denne, Helena, eller blir det sånn litt etter hvert? Forhåpentligvis i løpet av måneden. Ja. Ja, det er bra. Ja, for nei, for nå avstemmingen, den offentlige avstemningen av bibliotekenes spillpris, der kan dere begynne å stemme fra 1. mars. Og forhåpentligvis har vi fått utstilling og så videre på plass til da, for da vil det også være mulig å stemme på arrangementer tilknyttet bibliotekenes spillpris, men også så klart ved utstillingen kommer det til å være en stemmeurne eller noe. Vi har ikke helt bestemt oss for utformingen og så videre, så vi får se hvordan det ser ut, men det skal være muligheter. Hva er du her? Selve spillprisen, når vi skal bestemme hvilken av de nominerte som blir faktisk hvem som skal vinne prisen, så er stemmene tredelt. Det er selve juryen sine stemmer som vil veie 35% av totalen. Vi har en skole fra Nordahl Grieg, vi har en klasse fra Nordahl Grieg skole her i Bergen som også skal velge sine favoritter, og deres stemmer vil veie 5% av totalen. Og så er det klart folkeavstemningen, så da vil veie 50% av totalen. Så klart største delen er jo hva dere der hjemme, eller dere som besøker biblioteket og bibliotekets arrangementer, synes er det beste eller mest interessante av disse her. Men det er så klart flere faktorer enn bare det som veier inn. Og så er nå 1. mars stemningen begynner. Hva sa du der, Helena? Hey, me. Jeg hørte ikke hva du sa. Nei, hun fikk endelig muligheten til sånn. Altså nå bare klager han.
Ja. Finn deg en ny jobb. April, men. I'd still like to get paid, though. Mighty man, our woman. You really know how to rub it in. Å oh, nei! Teamlisten, hvor er den? Hva er det nederst av tenner? Maybe. Yes. Yes. Let's see it. God damn, you think I'm gonna take your word. Jeg synes han var litt... Altså, han representerer... Han drøy. Kjipe sjefer. Men, det er noe som vi ikke har i biblioteket, heldigvis. Nei, det er... Trenger ikke vi komme mer inn på. Men nå er vi vel... Det har jo vært en times tid. Ja, nå nærmer vi oss hel, så vi begynte jo å strømme litt før vi var på hel, så nå har vi faktisk sett en time på dette spillet her. Vi har jo ikke kommet så langt da. Men vi har jo fått et inntrykk av hvordan spillet sin flyter, og hva klue er, og hva greiene er. Dette spillet er fra 95, så det er jo så klart litt foreldret grafisk. 1999. Så det er jo grafisk foreldret, og så klart spillspråket er foreldret. Men dette er også et av de store spillene som virkelig satt Norge på spillkartet tidlig på. For Norge er jo et lite land med rimelig få utviklere, men vi klarer å lage imponerende interessante ting. Men da tar vi og går til yay eller nei, tenker jeg, der vi tenker på om vi har lyst til å spille dette videre. Vi kan begynne med deg, Grim, som har suttet her og faktisk styrt det selv. Hva tenker du? Yay eller nei, skal du fortsette? Jeg har en plan om å fortsette. Ja, er dette din sjanger? Jeg har faktisk, jeg må jo si, jeg har jo ikke spilt, jeg liker jo å se andre spillere på en klikk, det er jo kanskje det jeg liker best, sånn sett. Men jeg skal jo også kanskje snakke litt om dette spillet. Ja, for du skal jo, ja, du skal jo ha et arrangement der, blant annet at spillet her er tema. Så da kan jeg, da hadde jo det vært kult å kunne si at ja, nei, jeg har spilt dette her. Så, vet du noe om hvor lang, om det er en estimat, hvor lang tid man skal bruke på dette spillet hvis man spiller gjennom? Nei, men det finnes jo sånne ganske nyttige sider som how long to play. Ja, det finnes kanskje også en sånn der let's play av disse her. Ja, men jeg tror det kan være gøy å spille gjennom disse tingene. Det er, så får vi se om denne her, denne historien lider av sånn der absurd logikk-puzzles der du er nødt til å så... Ja, gjøre så helt moon-logiken til utviklerne. Ja. Men det blir en gjeng for meg. Jeg er solgt allerede, så ja. Jeg er klar. Ja, men det er bra. Hva tenker du, Helene? Dette her noe du har tenkt å snappe opp og sitte deg ned med? Kunne tenke meg å spille litt videre. Ja. Jeg er intrigued videre på spillet. Hva med deg, Helene? Dette her, er det i din gate? Real life never looked this good. Mer trengs vel ikke å sies. Du, Lasse? Ja, nei, jeg liker dette. Settingen var jo overraskende. Jeg forventet det skulle være noe sånn futuristisk cyberpunk-aktig. Altså, det føles jo litt som en blanding av hverdagen som er nå, og litt sånn Half-Life 2-aktig. Ja. Men så er det jo åpenbart en sånn corporate-styr og noe greier og noe greier. Så det er jo noe cyberpunk-elementer der også. Og så er det så klart at det virker som det er mye fortelling, mye omliggende historie man kan dyppe ned i for å få liksom en mye bedre verdsettelse av settingen. Ja. Og det synes jeg er veldig gøyt. Ja. Så er jo spillet ganske gammelt, og så synes jeg ofte at point and click, de må være veldig fengende for at de skal holde på meg, ellers blir det bare at jeg spiller det i en del timer, og så går jeg lei. Ja. Så jeg har lyst til å prøve det, men om jeg spiller ferdig det kan jeg ikke love. Jeg bare håper at det ikke slutter at du finner seg en type, liksom. Det hadde vært... Nei, for jeg føler at det er jo... Det er så langt alle liksom, interaksjonene har hatt med mannlige karakterer, føler jeg liksom har vært problematisk. Om det er en god representasjon av virkeligheten, eller om det liksom bare er... Om det er noe annet, det vet jeg ikke, men jeg føler liksom... Det har liksom vært et eller annet som har gnaget meg hele veien der. Og det kan jo vært et poeng også for å spille. Om at hun lever i en situasjon der folk er kjipe. Men ja, da er vi egentlig ferdige fra i dag, altså. Men det er jo så klart en virkelighet med modifikasjoner. Vi kommer tilbake snart etter en liten pause med neste spill i bibliotekene Spillpris. Men hvis du ser dette her på VOD på YouTube som første timen av, så er denne episoden av Den lengste reisen ferdig. Dette er en av de nominerte til bibliotekene Spillpris, og en av 8 totalt nominerte. Gå inn på bergenbibliotek.no/spill/bibliotekene spillpris for å få en oversikt over de forskjellige nominerte spillene, litt informasjon om juryen, og det kommer også til å være litt informasjon om arrangementer og avstemningen der etter hvert.
Men det er nok mas for meg for nå, så dere får snakkes. Dere får snakkes. Vi får snakkes neste gang vi har en mulighet. Ha det bra. Ha det bra.